Yeehaw! Helt sansen på hva som skjer. Er det, hvordan går det? Nei, det går fint. Er det opp med noe? Jeg har fått alkohol, men ellers er det bra. Er det ikke noe? Ja, dårlig butikk. Har du akka? Ja. Hvilken plass kom du på? Nei, det vet jeg ikke. Du må spørre han der Bjerke som tidtaker. Ok. Bjerke har styringen. Har dere akka, jenter? Det er korrekt. Det er fra NRK. Har dere akka? Skal dere akke? Nei. Dere likte ikke den der sklia? Nei, det er dildo var for stor. Vi blir sittende fast. Det var en fordel. Dildo? Hva er det da? Hva sier du for noe? Nei, ja. Du holder. Hva er det da? Hva er det da? Ja. Hvordan går det her, Heidi? Her går det så bra, Svein. Vi har en nå topp. Nå skal vi spise litt. Det er dårlig vær, da, gitt. Ja, dårlig. Dårlig vær? Dritt vær. Bjørn Guff, er du fornøyd med investeringen? Jeg synes ikke det er så gært. Nei, det er perfekt. Har vi 10, eller? Perfekt setter. Absolutt. Vi har 10, ja. Den er varm og doven, den der. Ja, jeg er fin, da. Jeg er fin, da. Hvordan går det her? Ja, veldig bra. Har du fått bestilt noe? Ja. Det kommer her. Her, ja. Noe varmt oven. Hold av deg. Takk. Når av oss. Hva er det ikke for noe, Glenn? Hva sjong skal ha? Vodka og cola. Ja, men er ikke det tidlig da, sjong? Nei. Alle mine venner er alkoholikere. Ich möchte gerne ein Bier haben plötzlich, bitte. Und so weiter. Und so weiter. Ja. To vodka og cola. To vodka og cola. Vodka light. With vodka. Ja. En cola light. Som har fosket
så mange fine barn som Bjørgulf klarte å rote seg bort I. Og dem som ikke tørt av gondolen, dem har muligheter til det. Det koster 100 euro, tror jeg, å være med der I en sånn tandem-greie. Han tar alt av kort. Lårkort. Så da sier jeg tusen takk for nå. Og så ses vi litt senere. For vi ikke ferdige enda. Flyet går I morgen... Ja, det ikke sikkert jeg blir med. Har man hang I et tre? Han bare henger der og dinger der I gangen. Hva det her igjen da, Fred? Får du bastra nå, eller? Hva sier du? Får du bastra nå? Nei, ikke enda. Ikke enda. Jeg bastra og tar pils. Det skal han ikke I dag. Men det gjør den på vei opp.